Da skal jeg innføre et nytt begrep som er trøkk. Og for å illustrere behovet for det begrepet, hvis jeg tenker at jeg trøkker med fingeren på en nål, trøkker med en viss kraft. Jeg skal ikke bruke mye kraft før jeg kjenner at det gjør vondt. Hvis jeg bruker like mye kraft med å trøkke ned mot et bord, så vil det ikke kjennes vondt i det hele tatt. Og det skyldes at jeg har en helt annen kontaktflate mellom fingeren og bordet og mellom fingeren og nåla. Kontaktflate er mye mindre mot nåla. Og trykket, det er et begrep som gjør det mulig å nettopp forstå det, eller å beskrive det. Så trykket, med andre ord, vi har snakket her om kraft, og vi har snakket om en kontaktflate. Så trykket er avhengig av kraft og kontaktflate. Så hvis jeg ser på definisjonen her, så er trykket forholdet mellom krafta F, som virker vinkelrett på en flate, og arealet A av den flata. Og da har vi en formel som er P, trykket er lik kraft delt på areal, F delt på A. Det symbolet vi bruker er P, og S-enheten er Pascal. Og i dette tilfellet så kan vi se, hvis vi bruker S-enheten, så er krafta i newton og areal i kvadratmeter. Med andre ord så er Pascal det samme som newton per kvadratmeter. Da skal vi se på eksempelet i boka, side 167. Og der har vi en bil som kjører på en vei, og hvert av hjulene har en kontaktflate på 1 kvadratdesimeter. Så har vi en masse, totalmasse på bilen som er 1630 kilogram. Og så skal vi finne det gjennomsnittlige trykket fra hjulene. Så hvis jeg illustrerer det, så har jeg for hvert hjul har jeg en kontaktflate som ser sånn ut, og som er 1 kvadratdesimeter. Og hvis jeg ser det ovenifra, så påføres det en kraft egentlig mellom, så hvis jeg tenker hjulet sånn her, og her i kontaktflata, så er det en kraft nedover. Og det, på hvert hjul blir det da en fjerdedel av tyngda til bilen. Så vi skal regne trykket på det området på kontaktflata mellom hjulene og veien. Da bruker jeg formelen for trykk. Det er P er lik F delt på A. F, det er altså tyngdekraften. Så F, det er M ganger G. Og M i dette tilfellet er 1630 kilogram. Og G, det er 9,81 tyngde akselerasjon, 9,81 meter per sekund i annen. Og da finner jeg en vekt på 16 000 newton. Og så skal vi regne arealet. Og arealet, det er, siden det er fire hjul, så blir det fire ganger, og hvert hjul har en kontaktflate på 1 kvadratdesimeter, så 4 ganger 1 kvadratdesimeter. Men kvadratdesimeter er ikke en S-enhet. Vi skal ha det i kvadratmeter. Og da er 1 kvadratdesimeter, det er 0,01 meter. Kvadratmeter. Pass på at 1 desimeter er 0,1 meter, mens 1 kvadratdesimeter er 0,01 kvadratmeter. Og hvis dere er usikre på det, så kan dere bruke Google. Skriv inn 1 dm2, som betyr 1 kvadratdesimeter. Og så skriver dere inn m2, som er kvadratmeter, og enter. Da står det her 1 square decimeter, jeg har den på engelsk da, er lik 0,01 square meter.
Så nå kan jeg regne P som var F delt på A. Det er altså 16.000 delt på 4 ganger 001, det er 0,04. Og da finner jeg 400.000 pascal. Som jeg kan skrive som 4 ganger 10 i femte pascal. Prøv å skrive svarene i standardform.